Ah, endelig fremme. Da er vi på tur. Business-tur. Skal vi hit. Men hvor er dette, må tro? Så det blir bra. Til og med hørt at det blåser mye, jeg ser ikke på noen lyd her, men til og med hørt at det er styrkesenter og litt sånne ting, så kanskje vi får testa litt av de øvelsene jeg ikke har gått på over et halvt år og sett hvordan det ligger an. Det hadde vært gøy. Så det er egentlig bare å komme seg ut. Komme seg ut av... Egentlig bare å... Jeg bare har på meg to sekker og sånt. Ja, er du klar for svitta? Ja, ja, ja. Er det business, er det business. Det blir spennende å se da. Pluss er det stengt og sånn. Hva tror du? Jeg tror ikke det er stengt, da. Det er bare så helt. Hei, hei. Yes. Ja, velkommen. Takk for det. Vi ser hvilket man gir deg. I dag og sånn. Første gang. Som om jeg hadde tatt trappa. Hva var nummeret? Så det er tredje da, men går den her bare til andre, eller? Det er veldig spørsmål. Kanskje vi tar feil her? Nei. Ja. Hvordan blir det, tror du? Jeg bare ser ikke det, altså. Jeg er for lav. Andre etasje. Jomfruland! Men jeg vet ikke om det er her, ja. Det virker jo som at det var en heis et annet sted. Ja. Nei, i rom 1 til, da er det her da, så er det sikkert noe. Da skal jeg holde foredrag ut på terrassen i blæsen. Så du hva rommet heter da? Nei. Jomfruland, ja. Passer bra, da. Faen, det var fint her, da. Sjekk her, da. Ut om hele byen og greier. Her er det sikkert nydelig på sommeren. Så, her. Her skal vi. Eller? Nei. Vi skal, det var den her. 309 var det. Er det to dører til samme rom? Nei, det er ikke det. Det er 209. Det er to, ja. Herregud, jeg er jo blind, jeg. Begynner med å gå en trapp opp, da starter det kanskje bra, da. Hvem er det som banker på min bru? Oi, oi, oi. Se her, ja. Se her, da. Her har vi. Med huske? Ja, huske, ja. Det er hyggelig. Oi, oi, oi. Ser vi rett inn i spa her nede. Ser vi det? Ja. Ikke verst, ikke verst, ikke verst. Fy fader. Nå må jeg få noe mat, nå. Ja, men nå har vi sett de to viktigste tingene som må være i orden. Yes. Det er senga. Og toalettet. La oss få på noe lys her, da. Og se om vi gjør det, ja. Det kan ikke være så lite lys, vel? Er det ikke noe sånn her en knapp for alle her, da? Det er helt sikkert. Nå er jeg helt ny. Det var det, ja. Ja, det er sikkert sånn skru-analys. Oi, oi. Fader, folk skal ringe meg helt, ja. Oi, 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 oi. Her, da.
Det var ikke sykeste sengen jeg har sett akkurat. Nei, men... Senga jeg har er jo faen meg 2,15 brei og 10 meter lang og sånn. Jo da, vi kan sove godt her. Ja. Oppfører du deg pent da? Vi får se da. Ikke måler deg på siden din da. Det her er min side. Ja, klarer du å holde deg på den siden der da? Vi får se da. Tidlig. Åh, har de putekjekkene da? Åh. Ikke sykeste puta, men det var ganske grei, altså, faktisk. Det var overraskende. Det var veldig fluffy, så den så ikke så stor ut. Ikke at den trenger å være stor, men... Det er jo litt speil her også, da. Fy faen, jeg er sulten, ass. Jeg som bare spiser økologisk nå. Her burde jeg ha sikkert mye lokal mat fra gårder og sånt. Det er ganske vanlig. Når man kommer litt vekk fra storbyen. Det er sikkert mye god mat, så... Så blir det bra. Sko her i senga. Spise? Ja. Først skal jeg sjekke badet. Ja, badet må jeg fikse. Sjekke. Oi. Det er grønt, faktisk. Gertsch med all flisen her. Ja, ja. Vi har til med eget badekar. Får ikke plass til faren din oppi her også, gjør vi det? Jo da. God plass til deg her også. Det er sykt da. Ja, jeg skal teste den der hengekøyen her da. Jeg holder fanen da. Kjøper du når du går i bakken? Ja, det tror jeg går greit da. Det er veldig kjedelig hvis du går i bakken, eller? Ta den med, ja. Ja, hold det. Kom her. Syk den da. Sitte her og meditere og sånn. Meditere og sånn. Her kan man jo sette en boksesekk, vet du. Så var jeg da flaks at jeg hadde en boksesekk i bil. Så jeg får sette opp i kjettingen her. Og så bare tegne på et ansikt som du ikke ønsker. Så blir det bra økt her da. Ok, da er det egentlig så hyggelig da, med sofa-krok og beina på bordet her og hele pakka. Skal vi gå og sjekke... Ja, kan jeg få gå på do først? Jeg må også tisse. Sjekke verandaen da. Fader. Jeg vet ikke hvor bra man klarer å fange opp alt det der, men det er veldig fint, altså. Det er nok finere enn det ser ut som på film, men... Koselig, ja, se her, ja. Her er gymmet. Her ser man noen manualer. Flyboks. Knebyrack. Noen maskiner og greier her. Så det blir bra... Er det en plattform jeg ser der, eller? Nei, sikkert ikke. Skal vi ringe Gert da? Han har ringt meg akkurat. Gert Olsen. Kjører Lars. Ja, Gunnar, nå er du live på høytaler på vloggen her. Hæ? Nå er du på vloggen her. Jeg er på vloggen? Ja. Oi, oi, oi. Hva er det å si til gutta? Jeg er å si at det er bare å trekke på. Men hva mener du? Driver du og filmer? Ja, filmer nå. På høytaler. Nei, akkurat nå har jeg kommet meg, jeg og Leila er her på Kragerø Resort. Kom dit akkurat nå. Skal slappe her i 3 dager og... Åh, faen, så chill da. Ja, så her er det jo gym og spa. Jeg kjøper akkurat litt opp den, så jeg lurer på å skulle ha besøk, men det fikk jo dårlig. Ja, faen, det er så typisk. Kom bort til Kragerø, da. Ja, kom med en gang, så. Hvorfor ikke? Faen, det er jo leilighet. Vi har jo, det er jo suite vi har, vet du. Kjenner du, eller? Nei, nei. Så det er jo faen meg som en sånn leilighetopplegg. Shit.
Fosbu da? Hvor Kragerø? Kragerø, det bare 2 timer unna Oslo. Midt i meg og sånt. Nei, det noen Porsgrunn da. Forbi Porsgrunn. Er det samme vei som Gjøvik og sånt, eller? Nei, det ikke det. Det motsatt vei, altså. Det det, altså. Nei da, vent da, jeg skal bare skru av kameraet her, to stykk. Da å få seg litt mat. Fy faen, det er sulten nå. Håper det veldig god mat, som det sikkert er. Og så tenker jeg, er det ikke greit å dra på spa først da? Må slappe av der, mens maten synker. Jo, men vi kjører så lenge. Ja, og så eventuelt. Eller så trene litt. Og har du cookies? Ja. Prøv å holde meg litt unna det da. Skal man ned til 90 kilo, så må man ned litt vekt. Så, ja, trene litt etterpå. Treningssenteret er åpnet 7 på morgenen. Og så var det stengt 11, så det var god tid. Så ses vi snart. Så her var det jo kjempefint. Smil da. Så har vi utgangen her. Jeg tror det er helt sykt på sommeren. Deilig. Trøffelpizza. Klar? Jeg kunne ikke vært mer klar. Der kommer biffen. Deilig. Se her, ja. Nydelig. Det ser kjempegodt ut. Tusen takk. Der er det, vet du. Deilig. Der bare hiver vi innpå. Det er jo tross alt middag om 3 timer. Yes. Uff, deilig. Kjente at det er lenge siden jeg har spist så mye. Ikke at det er så mye, men... Skal gjøre. Hei, sånn. Hvordan er det med den der spa-tiden og de sånne ting når det ikke er så mange her? I dag? Ja, er det sånn at da, siden det ikke er så mange på hotellet, er det sånn at... Bare si fra når dere kommer, eventuelt inn skal bade. Ja, ser dere på gymmet. Så kan vi drøffe litt om. Oi, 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 oi. Ordentlig racks. Oi, det her da. Manualer opp til, hva er det så da? 28. 32 kilo, det funker fint. 2 racks. Dips. Ja. Maskiner, spinningsykkel. Skikkelig tredemølle, romaskin. Bra! Skifte, så spa. Mat, trene. Vi orker, ellers blir det morgen tidlig. Klar for det? Veldig klar! Tung den døra der bare. Du skjønte det. Å fy fader. Nå er det bare å... drite ut biffen. Seriøst. Kom jeg bak her. Og så er det bare å... gjør seg klar for spa. Ses vi snart. Det er fint her da. Med pool ute så du kan svømme under det her. Det er som å være i dusjen hjemme det. Vask ut her hjemme. Vask ut her da. Ja, det er deilig. Man svømmer ut lagunen og sånt. Skal du svømme gjennom, da? Du hører veldig trang. Skal vi se her. Oi, oi, oi. Med snøen i bakken så er det helt sykt ut. Det er nydelig, da. Det er så helt beastet. Koser deg nå? Jeg koser meg masse. Ikke verst. Ikke verst. Med bastue på enden der, og...
Deilig. Nye utsikt og deilig. Flott reisefølge og Ja. Beste reisefølge heter det. Selvfølgelig. Egentlig er jeg på fjellet nå, altså. Deilig. Åh, fy faen. Ble vi mette etter maten, for å si det sånn? Spise 3 middager på 3 timer, det kjenner vi oss. Så siden det såpass sent, så er det best å egentlig bare vente til i morgen med å trene. Jeg måtte prøve å trene tungt, så det er forsvarlig, ikke sant? Så da ønsker jeg dere god natt. Sov godt. Drøm om teamtrykk. Så tar vi over. God natt.